Her på mitt kjøkken, velkommen, skal mine gjester lage sine favorittretter. To av disse, vet du, så har du briller. Og jeg skal lage den samme maten, men med min vri. Jævla jålebok. Dette vet jeg ikke om du har sett før. Det er helt eventyrlig, det er du får til. Nå gjelder bare å ha selvtillit, tenker jeg. Og til slutt skal vi kåre en verdig vinner. Jeg har satt mitt poeng, ja. Ok, bare legge meg ned. Og hvordan tror du det kommer til å gå, Kristin? Ingen kommentar. Hellstrøm inviterer premiere mandag 20.00 på TV3.